Tenk, altså, vi er jo forskjellige. Kalottspel i Målselv, hvor vi blant andre får møte den nordnorske felespilleren Susanne Lunding og joikefilosofen Ande Zombie. I sommeren, vet du, så er det folkemusikkstevner hele tiden. Du kan nesten gå tørskodd fra den ene festivalen til den andre. Og nå er vi på Kalottspel, og det arrangeres i Målselv. Legg igjen en liten melding, straks du får en pipetone. Leva litt... Ande Zombie, ja. Han skal vi få tak i, skjønner. På Kalottspel. Kalottspel. Her er Kalottspel. Da kjører vi inn hit. Det er bare en skole, jo. Bakkehaug skole. Ja, det må jo være her. Nei, det er forskjellige folk. Det er noe de til å begynne med seg. Det er seminardeltakere som er på å spille forskjellige instrument. Jaha. Og vi har hatt dans, men det var det ingen som ville være med på i år. Oh. Så det er litt sånn opp og ned. Det, ja, folk fra Nord-Norge, eller? Folk fra hele Nord-Norge denne gangen. Jaha. Før har vi hatt mye svensker her på kurs og finlendere. Men du, her er jo noe som skjer her også. Her er sang, vet du. Vokalkurs. Det synes jeg er kjempeartig at vi har fått til vokalkurs denne gangen, for det er noe som vi ikke har hatt før, og den nordnorske sangtradisjonen står ikke så veldig sterkt. Nei. Det er en del arkivmateriale, men det er få som utøver det. Seminar Fele, det må jeg ha. Ja, vær så god. At det er flere aldersgrupper sammen sånn. Ja, det er jo et av vesenene til folkemusikken. Ja. Og det prøver vi å ta vare på. Ja. Det er veldig koselig å ha. Og dette med amatører og nybegynnere sammen med mer profesjonelle. Da. Ja. Prøver å hente inn litt instruktører som gir inspirasjon, og det synes jeg vi vil være heldige med. Ja, ja. Og her er det full fest. Her er fest. Full fest. Full fest, trekspillmusikk, kontrabass. Disse her vi kaller for eldre folkemusikkinstrumenter, fløyter og langeleker. Og, finnes det noe sånt her også, eller? Ja, det er jo lite tradisjon for langelek, da, men vi har fløytespillere, og dem har vi nede i kjelleren, så vi må gå ned og se på dem. Ja, vel. Jeg så ga bort i Henningskål og satt med noen full og pratet tull.
Men du, Susanne Lundeng da? Jo, hun er her. En av Lundengs selvkomponerte. Det blir noe så originalt som en halling. Den har fått det store fine navnet Halling. Åh, gud, hvor impinsomt. Det er jo ikke sånn som vi har for mange, altså. Jeg vet ikke hva vi bruker det til egentlig heller. Det er jo ikke så mange spreke mannfolk her av det slaget her oppe heller. Så vidt jeg vet. Ja. Du tar den helt ut på scenen. Jo, ofte. Jeg har sett det mange ganger. Altså. Jeg må innrømme det at nå er Susanne gal oppå der. Og så står du liksom her helt i ro og fred. Det er ganske stor kontrast. Prøv å stå sånn som jeg står på scenen ute i elva. Da vil du få... Da vil du drukne for det. Jo, men altså... Nei, det skjønner du. Men nei, men jeg har... Tar deg inn igjen? Ja, og så har jeg en vanvittig bra tålmodighet. Kjempefin tålmodighet. Jeg har det ordentlig, så det tror sikkert ikke folk. Når du er, sånn, ser ut som du er vill og har ikke ro i ræva i det hele tatt. Men jeg har en veldig bra tålmodighet. Så det er noe med det her, og du må nesten ha litt tålmodighet. Og så litt tro på at det kommer til å skje noe også. Mm. Og det er litt ut etter det i musikken, og det er noen sånne store høydepunkt. Mm. Men det er ganske sjeldent. Selv at du kommer inn, at du virkelig treffer, selv når du er flere musikere og sånn, vet du aldri når det akkurat klaffer, at det blir hundt. Klaffer oppkanten. Ja, det er det. Ja. Da må du holde på, så opplever du ikke, hvis du ikke står på om igjen og om igjen. Ja. Men du, hva gjør den der konsertvirksomheten med musikere? Altså, mister du liksom litt av det magiske med det å spille, når det blir veldig mye reising, veldig mye borte fra familie? Og... Nei, det tror jeg ikke. Ja.
Nå er ikke jeg borte fra familien, for jeg tar de med meg. Handlefrihet fremover, på en måte? Ja. At du kan liksom stupe litt i forhold til retningen? Ja, kanskje det er enda mer i tradisjon. Ja. Og gjør det. Altså, for jeg tenker mye mer på å ta, nødvendigvis ikke, og så spiller slåten akkurat sånn som den har gjort det, men heller ta tenkesettet til det, men, til den personen, eller i den tradisjonen som jeg spiller i da, og heller prøve å fange opp det som er, som har vært hvordan man er i tida, altså, og hvordan du, ja, hvordan du bruker musikken, og da, klart at da må den jo forandre seg litt, i og med at du, at du, tida forandrer seg også. Så, men jeg er faktisk ikke så veldig før å putte på masse trom og bare for å putte på for at det skal høres hippt ut. Nei, og det forundrer meg masse, at bare for at, at kanskje jeg har en sånn bevegelig måte å spille på da, i, sånn fysisk og visuelt sett, så, så tror de at det er veldig rock. Oi! Så du? Så, der, der, han har han på! Han får den. Og... Den er stor, den. Nei, sånn passer. Nei, men det jeg tenker på, jeg skal bare si litt sånn der med å, at man tror at man er så rocka bare for at det er en bevegelse i det. Ja. Og jeg fikk senest her i sommer en kritikk under en festival at jeg var punket og, og hva heter det for noe, rebell. Ja. Og så det er altså noe med det siste jeg kan tro at jeg er. Ikke du enig? Er du enig? Ja, der forsvant Susanne. For mannen hennes fikk nemlig fisk. Det var jo bra, da. Og mens de driver og ordner opp i den, så tror jeg vi tar en liten kikk på en finsk, svært eksperimentell artist. Samisk, Vimme Saari.
Så du har ikke hørt noe særlig om Vimme Saria, altså? Nei. Du, han er kjempestjerne, han i Finland nå. Tror du han har hørt om meg? Det så du ikke bort fra. Ja, du er jo skikkelig megastjerne, du nå. Megastjerne. I folkmusikkland. Ja, men det er jo det. Den bestsellende folkemusikkartisten i 1997. Var det det? Ja. Men du, der var et vak. Ja. Du vil ikke ut igjen, da? Det er klart. Ja. Jeg står til det blir sinne kveld. Da tror jeg du får fiske alene, for jeg må opp og treffe en som heter Anja. Du har bare forstyrret uansett. Du skal bare gå. Jeg har ikke sant, skremt fisken og ødelagt alt. Nei, kom med egen stang du om et par år, så skal vi se. Ja, jeg skal skjerpe meg litt. Det kan gå til det, forhold til, skjønner du. Å ja, du har det ganske bra. Har det talent, eller? Det har du. Ja. Kanskje mer enn meg også. Ja, nei, du har tålmodigheten, det har ikke jeg altså. Nei. Du, jeg stikker, så får du ha det bra. Du kommer klokka 4 i morgen på laksemiddag, da. Ja, kanskje det. Ha det. Ja. Ha det. Nesten litt ille å forstyrre, men vi må ha en liten prat med deg, skjønner du. Derfor så kommer Halvbjørte Revens snikende ullteppe her. Vær så god. Ta plass i det grønne. Takk. Vil du ha en kopp kaffe, kanskje? Jo. Det er room service. Også, ja, Halvbjørte Reven. Nå må du fortelle litt om hvem du er. Altså, jeg vet at du vant Samisk Melodi Grand Prix, for det er noe som heter. Det stemmer. Ja, hva gjorde du der? Der var jeg med i den delen av Grand Prixen som er sangdelen da. For den er nemlig delt i to. En joikedel og en sangdel. Ok. Men du kunne jo vært med i joikedelen, du kunne ikke det? Nei. De som er mye, mye flinkere i å joike, dem er det. Men du er ute etter et samisk uttrykk i det du driver med deg. For du vil bli musiker, og er musiker nå. Og reiser rundt og holder konserter og så videre sånn. Og vil bruke bakgrunnen din. I dette her, ikke sant? Jo. Synes det er veldig viktig, og det er faktisk blitt mer og mer viktig etter hvert så årene har gått, faktisk. Det er det. Og da er det ikke bare musikken du tenker på, det er liksom alt, er det ikke det? Eller? Jo. Og siden jeg liksom selv har begynt å lage litt tekster, så henter jeg liksom inspirasjon fra naturen, og det som jeg har hørt av fortellinger, og ja, inntrykkene som jeg selv har sett med etter liksom det å begynne med samiske i området. Så det, du bruker liksom alt. Ja. Og da har du selvfølgelig vokst opp i et miljø da, med, hvor liksom, du har fått alt dette inn med morsmelka og liksom, vassa rundt i vaskelten-tradisjon. Nei, da kan du skjønne det. Så enkelt skal det ikke være. Nei, det har vært veldig masse jobbing. Se her. Takk. Ja, lesing i historiebøker og ja. Ja,
snoka litt rundt omkring for, på egen hånd for å, ja, for å få vette det du vil vette da. Ja, ja. Så du må liksom bruke mye av din egen tid og krefter, for det er ikke så enkelt å finne informasjon. Ja. Det er ikke det. Men du, hva sier disse gamle da når du begynner å rote dette her? Er du bare begeistret? Nei. Når jeg begynte liksom med det, så spurte liksom alle hvorfor. Hvorfor i alle dager du begynte å rote med det her igjen? For at vi har klart oss så lenge uten både språket, musikken, tradisjon og historie, så hvorfor i alle dager begynne å tulle med denne skiten nå, liksom? Men det er bare sånn det. Ja. Det er meg, det er en naturlig del av meg. Så det er nødt til ikke å be meg slutte heller. Jeg har bestandig sunget. Mm. Det sier de fra... Jeg var pitteliten, så sto jeg framfor TV-en og vrikket på ræva når det var Grand Prix og skulle ha alt med meg. Så jeg vet ikke, det med samisk musikk, det kom egentlig som en helt naturlig faktor i alt det som jeg drev på. Men det ble bare naturlig liksom å, ja, å ta det steg og begynne med samisk musikk også. Nå skal jeg skremme deg skikkelig, skjønner du. For vi har liggende vi et opptak med transjoik, og her er det sørsamisk musikk. Blandet med litt av hvert mye elektronikk, forresten. Jaha. Ja, der var du, tenker jeg. Boris. Leif Solberg, god dag. And the zombie heter det. Det var hyggelig at du kunne komme hit da jeg har vært på jakt etter, skjønner du. Ja, det har du kanskje skjønt. Det har jeg skjønt i alle elektroniske medier. Vil du sette deg her? Jeg har ikke så mye å bli på, men... Eller der, kanskje? Ja, nei, det går. Skal jeg bare stabilisere skuta litt her? Du skjønner det at vi driver og leter litt i folkmusikken fra mange kanter. Og den samiske folkmusikken, den må jeg nok innrømme at vi har behandlet litt stemmoderlig i Halvbror til Deven. Men nå har vi altså sjansen, vi kan få deg til å fortelle litt om joik. En av tingene som skjer med joiken, det er jo det at den kanskje tradisjonelt har vært en dialogform. At du har, for eksempel, så kunne jeg ha laget en joik til deg på basis av disse telefonsvarermeldingene som du har lagt igjen. Og så kunne du kanskje ha replisert med en annen liten joik til meg. Og da hadde vi hatt en sånn slags joikesamtale. Og joikesamtale, de kunne vare en stund. Men det som skjer nå, det er jo at joiken blir mer en monolog. Altså at du står på scenen. Og det er, på sett og vis, så fordrer det en sånn teknisk dyktighet. Som en dialog nødvendigvis ikke trenger å inneha i seg. Sånn at jeg tror at en av utviklingstrekkene vil være at vi vil se
joikere som er bedre og bedre joiketeknisk. Det der er en bitteliten del av en joik som jeg har laget til Samisk kulturråd. Og de som vil høre hele versjonen kan høre den på hjemmesiden min, for der har jeg sånn her sted hvor folk kan hente joik gratis. På internett? På internett. Ja. Jeg synes at det er litt viktig å få delt joiken med andre. Vi har i tillegg et sånt problematisk aspekt med joiken, og det er det at den har blitt oppfattet som en hedensk sang, en ugudelig sangtradisjon. Og vi har for eksempel den situasjonen at en av våre aller beste joikere er blitt kristen i tiden etter at han gjorde en del joikeopptak. Og så har han av religiøse grunner nedlagt et forbud mot bruk av disse joikene. Og det er et voldsomt dilemma som man har, og hvor du på den ene siden har et behov for å respektere hans religiøse overbevisning, men på den andre siden så sitter han på en veldig viktig kulturskatt som han nå blokkerer. Og jeg tror at det både moralsk og rettslig er et vanskelig problem å forholde seg til. Jeg tror at joiken må ha tre fundamenter. At vi må se oss tilbake, og vi må leve i nuet, og vi må se fremover.